da muligheter til å melde seg inn i klubben på sekretariatet vårt her. Og der er også LMK, forsikringsselskap, som det går an å prate med. Og så i slutten av mai så har vi en tur til Sepp-museet i Treungen, Telemark. Oppfordrer de som har tid og lyst til å bli med der. Det er ganske spennende. Hjertelig velkommen. Og så vil også lære på LMK, siden det ringer. Det ene kjøretøyet på vegne av klubben og klubbens forsikring, og så besikter vi det, og så gir vi en vurdering på det. Så kom og snakk med oss her nede. På hjørnet her så har vi et par besiktigelsesmenn som kan ta noen forsikringer, og de vi ikke får tid til, de skal vi ta og ordne med besiktigelse for, slik at noen kan komme hjem til dere i en ettermiddag, en kveld eller en helg eller sånt, eller at dere kan kjøre til noen i nærheten. Thank you.